Jeg begynte med mat som en hobby, fordi at i den alderen der du skal begynne med noe, så hadde jeg bare hobbyer og begynte med ingenting. Så det var tilfeldig at jeg tok en hobby som ble til noe jeg begynte med. Det som er viktigere for meg enn å ha noen merker innenfor bærekraft, at det er øko eller biodynamisk eller sosial bærekraft eller disse tingene, det er bare det at vi må vise et ansvar. Sant? Så om det ansvaret gjelder riktig valg av råvarer, eller riktig valg av hvordan du behandler folk, eller riktig valg av hvordan du forholder deg ut til nærmiljøet ditt eller verden, så er jo alt henger jo sammen. Da. Det er hyklersk å skulle være en økoforkjemper, og samtidig ikke ta deg av de folkene rundt deg. Det er tydelig at den delen av restaurantbransjen som oftest får mikrofoner i trynet, må bruke den posisjonen til å ta ansvar, sant? Både for bærekraft på økosiden og på sosiale siden og samfunnssiden. Det kan være ganske mye å be om, for det å skulle ta så mye ansvar, det forutsetter at du har anledning til å gjøre det. Det høres sånn paradoksalt ut, men kanskje det smarteste vi kan gjøre for å gjøre oss mer bærekraftig fremover, er jo å gjøre oss mer lønnsomme. Gi oss mer rom til å ta de riktige valgene. Vi må tørre å sette prisene opp og ta oss betalt for det som ting koster. Livet liksom er mer interessant hvis vi kan diskutere samme tema med folk fra forskjellige sider av bordet, med samme entusiasme, sant? Og lære noe fra hele tiden. Altså, jeg synes det en restaurant er en sånn kjempebra arena for det der. Jeg vil si at først og fremst så vil kokker og restaurantører som er i min posisjon, at vi får mye mer oppmerksomhet. Vi har ansvar om å være nysgjerrige, sant? Og tilegne oss kunnskap. Jeg heter Kristoffer Tuft, jeg er kokk og driver restauranter i Bergen.